oppsummering? Ja, den er fin. Spurte deg om du kunne ta en prat, så var du ikke helt villig, men så sa du ja til slutt, og det var veldig fint. Er du litt genert, eller? Nei, ikke akkurat det, men jeg synes ikke det så artig å bare prate om meg selv. Nei, men kanskje det artig å høre på? Ja, kanskje. Mm. Men så var det sånn at da du sa ja, så begynte jeg å tenke litt. Så var jeg liksom rundt og begynte å filme masse steder på Grorud. Ja. Og så tenkte jeg at ja, men det jo ikke Grorud vi skal lage snutt om, det jo Birgit, men Grorud er liksom Birgit Jøkling. Jeg tror det mange som tenker sånn, er det greit, eller er du lei av det? Nei, jeg synes det helt greit, ja. Det jo her jeg trives best. Ja. Og her har jeg opplevd kanskje mest. Ja. Det var bare jenter i klassen, da. Ja. Men vi var ganske flinke til å synge. Og vi var vel de første som begynte å spille blokkfløyte der også? Ja. Var det, sa dere frøken sånn og sånn der? Det var ja, vi sa fru Blikkfeldt, vet du. Ja. Så siden når jeg traff henne og hun var på Amrem og jeg var jo mye der, så sa de jo Dagny. Men det var litt vanskelig for meg å si. Nei, det var ikke henne det. Nei, men det som det begynte med å spille for folk, det var jo opp på Trondheimsheim der vi bodde, så gikk jo veien opp til Grorud samfunnshus, og ja. Der var det, jo, det var jo det lokale hvor alle ting foregikk, idrettslag og foreninger. Og jeg satt opp i antasje der og spilte med døra oppe, så hørte jo folk det, og så kom de og lurte meg om jeg kunne komme og spille. Ja, da husker jeg første gangen, det var på Blindesaksforeningen, for alle damene der, jeg var oppe og spilte. Ja. Og da husker jeg fikk 5 kroner. Og det synes jeg var voldsomt fint. Hva gjorde du med de 5 kronene? Nei, det husker jeg ikke, men nei, jeg husker ikke hva jeg gjorde med det. Men jeg synes det var liksom første gangen jeg fikk betaling for å spille. Mm. Ja. Så du har spilt masse på dans, ikke sant? Jo, masse. Har sett litt av hvert da? Å ja da, det har jeg gjort. Jeg spilte. Mm. Og så vet jeg også at du var på fjernsyn også. Ja. Det må du fortelle om. Ja, det første gangen jeg var der var jo i 1962, ja. På et program som het, jeg husker ikke hva det, Tenpluggen, tror jeg. Og så, han, Odd Grythe, han spurte meg da, hva med husker du, 2 ganger? Mm. Og en gang spurte Odd Grythe om jeg kunne spille for hushjelpen, han var 80 år og hadde vært hos dem i alle år, så skulle jeg være Jøbberstad-pressangen, da. Hvordan var det da på fjernsyn da? Fikk du masse respons etterpå? Ja, jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Det var litt artig det, men jo, jeg ble kanskje litt mer kjent. Ja. Kan ikke du si litt om hvorfor du har denne arbeideridentiteten? Ja, jeg har vel fått det inn med morsmelka antageligvis. Mm. Fordi at det var ikke det at foreldrene mine var så aktive i arbeidsbevegelsen, men de var jo arbeidsfolk, og vi lærte jo solidaritet og alt sånt noe av dem. Vi skulle oppføre oss ordentlig, liksom. Og jeg hadde en onkel som bodde hos oss en stund, og når det var valg på et år, husker jeg, jeg kunne ikke være så gammel, men jeg husker det godt. Da var det på Folkets Hus, og det var liksom litt lenger opp der vi bodde. Mm. Og når klokka var 8:55, så kom de fra Folkets Hus og dro med seg onkeren min, for han hadde ikke vært og stemt. Så sånn var det den gangen. Mm.
Når jeg begynte med arbeiderkoret, så var det sånn at de sang ikke arbeidersanger lenger. De gjorde ikke det. De, jeg vet ikke om det var, ikke var på moten eller hva det var, ja. Men i hvert fall så, det som først hendte, det var jo han Dan Børge som skulle ha oss til å være med på den klassefesten. Ja. Og da, da skulle vi synge arbeidersanger, og så skulle han Stoltenberg gjette hvilken epoke og hva den sangen var fra. Og hvilken av Stoltenbergene var det? Ja, det var statsministeren da. Ja. Ja. Og da måtte vi jo nyøve en helg da, for å øve inn alle, alle tekstene og notene og stemmene. Og siden det så har vi synget arbeidersanger hvert år. Kamrater, frihetssongens toner, ruser mektig over berg og dal. Arbeidsfolkets sterke bataljoner er på marsj i mange tusental. De som sjunga ennå tro på livet, hvem kan hindra oss i tid og strid? Mot av drångt og mørkt og efterblivet, før en ljusare og bedre tid. Har livet ditt, inneholder det noe vendepunkt, der du liksom har tatt en annen retning enn der du var på vei, eller det du hadde tenkt, eller ja. Kan du si noe om det? Ja, det har jo det. Jeg var jo gift i 10 år, og jeg ble jo skilt da. Ja. Og da ble det jo et vendepunkt. Mhm. For da var barna mine 8 og 10 år. Så, men jeg, var jo, jeg har jo vært heldig da. Fordi at vi hadde jo bygd på huset her, så foreldrene mine bodde jo ved siden her. Mm. Så jeg kunne ut og spille og var trygg for at noen passet barna. Så det, det ble gjensidig når min mor ble gammel, for da var det vi som måtte ordne med henne. Ja. Så det var vel det meste vendepunktet i mitt liv, tror jeg. Mm. Ellers så ja, jeg fikk jo en god venn som sto i arbeiderkoret, da han var jo mye eldre enn meg, men vi trivdes godt sammen, og han hadde hytte på Geilo, så vi var mye der. Ja. Og når han døde, så arvet jeg jo den hytta, ja. Og, men han var jo syk i mange år, så jeg var der og stelte for han mye. Mm. Så når han døde, så ble det jo også et slags vendepunkt da. Ja. Og da, ja da, jeg lot jo bare livet gå, jeg spilte videre. Ja. Så musikken har på en måte vært en av de virkelig lange linjene i ja, livet ditt? Ja, jeg må si det. Mm. I can't give you my own son inside, tenkte jeg skulle ta. Snakket så mye om. Du har jo vært utrolig trofast i rollen som kirketjener. Du stiller opp og stiller opp. Hvorfor det?
Nei, jeg har jo ikke vært så mye i kirka før, for det har jeg jo ikke hatt tid til. For jeg har spilt om lørdagskvelden og fredagskvelden, og så da kunne jeg ikke gå opp og gå i kirka om søndagen, liksom. Men når jeg slutta som verst å spille, så ble jeg spurt om å komme i menighetsrådet. Og da jeg sa ja til det, så bare balla det på seg, da. Ja. For jeg syns det har vært en fin tid, det. Å være i kirken. Ja. Så, hva er det som er fint, da? Ja, det er jo ja, folka som er der, er jo hyggelige. Mm, organistene? Organistene er kjempehyggelige, da. Ja. Ja. Men nei, ikke noe sånn spesielt, annet enn du syns det er fredelig og rolig å høre litt Gudsens ord, da. Ja. Mm. Og så er jeg glad i orgelmusikken. Ja. Det minner om trekkspill. Det minner litt om trekkspill, ja. Mm. Og salmene. Ja. Mm. Ja. Er det noe du får flass av, da? I kirka? Som liksom blir dette er flott, egentlig. Er det noe, eller ikke? Altså, jo, det er flott. Ja, det har vært i flere konserter der som har vært flott. Flass? Flass. Altså, at du blir så irritert at du får utslett og nei, rent. Nei, nei, nei. Det er ikke noe sånt? Nei, nei. Jeg hadde det vært før, så kanskje, når det var andre prester, men nå er jo de fleste ganske spiselige, ja. Synes jeg. Ja, det er fint. Ja. Mm. Og selve det kristne budskapet, da, hva betyr det for deg? Ja, det betyr jo det som det gjør for de fleste som er i kirka. Vi må jo tro på en Gud, da. Mm. Men den kan jo tvile mange ganger. Virkelig? Ja. Nå er jeg stygg. Ja, han kan jo tvile, ja. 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 Mm. Så, nei, det er sånn som gutta i koret, for der var det mange som ikke sto i kjerka, og det var vanskelig å få med til å være med og synge der, til å begynne med. Ja. Men vi fikk dem da med til slutt, da. Mm. Så de gikk noen omganger før de ville det. Hadde de møtt mye uforstand, tror du, fra kirkens folk? Ja, sikkert. Ja? Ja, de hadde nok sikkert det. Mm. Men det var ikke en tid det var sånn oppe i dagen at de skulle melde seg ut og sånn i kirka, da. Det var jo det. Mm. Det var jo flere som gjorde det. Mm. Men de fleste var jo døpt og sto i kirka, da. Hva tenker du om Jesus, da? Som mann, som menneske? Ja, hva skal jeg si til det? Han var vel en som hadde egne evner, antageligvis. Mm. Ja. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si om det. Han var tømrerlærling? Ja, han var jo... Han kunne ha stått i Arbeiderpartiet, han da. Ja. Hvorfor ikke lenger til venstre? Nei, ja, jo, han kunne sikkert det også. Men det får være en grense. Ja, du syns det, ja. Ja, jeg syns det. Okay.